Oke, teman-teman, kita mulai Battlefield. Ya, setelah prolog, ini lanjutannya. Gue sebenarnya pengen go online untuk multiplayer, tapi karena baru pertama, kita coba main single player dulu. Sini multiplayer bisa 32 sampai 64 player. Wih, banyak juga nih. Berarti satu server bisa 60-an. Keren-keren. Kemudian di sini single player. War Story, ada juga Tide of War, ini nanti mulai Desember. Practice Range juga Desember. Ya udah, langsung kita single player. Norway, Under No Flag. Kita coba yang Norway dulu ya. Wow, keren. Ini di Norway nih, kita bisa lihat aurora. Mantap. Orders. Pasti dingin banget. Gila. Grafiknya mantap. Detail perungkan S-nya itu loh. Can I tell it in Hemlighet? Can I tell you a secret? None of you counted to be beautiful. Erwartet auf verstörende. Der Kommi zum Bahn vertalte die Historie um Skarpninger und Monster i Skogen. They told me story of creature. Meine eigene Bahn er fortsatte Tyskland. Back in Germany. Sauna Familien min so welti. Miss my family very much. So no er ja her igen. So yeah, once again. På jagt. Etter de monster i skogen. Hunting those monster in the woods. For 3 days Gassiden prevede en liten britisk kommandotrupp. A small British commander force a time a raid is a technica. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget. Dem. Wow. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det Det finns utallige historier om There are countable many stories about scary creatures in the Norwegian woods, little. Men du bør bekymre deg for, det finns ikke der. But the thing that should frighten you is not here. Du har ikke vært der så lenge, har du? Ja. Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Wih, gila, detailnya mantep banget tuh cewek. Cantik. Menggoda. Folket ditt skaper et monster. Her, i denne bygningen, fatter du? Oke, kita mulai. Occupied facility.
Whee! Gue jadi tegang juga. Wow. Hah? Fiender forut. Mana nih? Find missing resistance fighter. Iya, tapi di mana? Fiender forut. Geschafft.
verfluchten Augen auf! Thank you.
Thank you.
Dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Stop! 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 St
Feil etasje. Kom igjen. Hvor er du? Mama, kau yang ada di Berhasil juga. Aduh, cantik sekali. Fulg etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem, Solveig. Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra opp.
skynd deg! Det kommer noen! Bare et par sekunder til! Det kommer flere! Vi må dra! Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene. Hva snakker du om? De står på kartboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Aduh, gagal. Oke, nanti kita lanjutin.